Åja, gosh, jeg er bare så inne i vintage akkurat nå. Vent, er dette et Skyfy-shop? Åja, gosh, jeg elsker Skyfy. Hei på dere. Hva er det som skjer, da? Kan jeg prøve? Pappa! Han vil ikke la meg hoppe! Yay! Som i drømmen jeg hadde i går natt. Seriøst, ass du. Dere var alle der. Og du, og du, og den raringen der borte. Alle sammen. Og du ba meg om å synge for deg. Ja, og da så liksom men nå vet jeg hva drømmen betydde. Ja, hun er redd. Hun klarer aldri å gjøre den rollen. Men altså, jeg er jo her. Og jeg er ung og ikke redd i det hele tatt. Pappa, jeg har lyst på grillmat. Ha det, pappa. Var ikke det flott? Yay! Hørte du det? Han synes jeg er rågod. Ta den, ditt slemme alien monster! Med deg? Vi kan snakkes i ettermiddag. Hei, alle sammen! Vent. Hvor er koalaen? Hvem er du? Det er ikke min feil! Han bare driver og glipper taket! Kapteinens logg. Må være forsiktig, for jeg har landet på en krigsplanet. Hva i huleste er en kapteinlogg egentlig? Tusen takk. Aha. Hva? Sparker du meg? Bare vent til pappa får høre at du sparket meg. Nå skjønner jeg. Alle dere hater meg, gjør dere ikke? Jeg bruker meg om dere hater meg. Og det dumme, dumme Skyfy-showet, det kan du glemme. Han sparket min datter. Min datter! Kan du ti stille? Du har skjemt meg ut nok! Men pappa! Nå tror hele verden at jeg har en talentløs taper til datter! Få henne hjem! Hent hit, Moon. Ja, vel, jeg overreagerte visst litt her sist. Og fatteren kommer til å sprekke når han finner ut om oss. Trygge? Nei, ingen av oss er trygge. Pappa, kutt ut!